min familie har vi en fyr, jeg skal ikke nevne navn, som en skikkelig hypokonder. Hvis han våkner en morgen og litt groggy, kanskje litt tungpustet og svimmel, tror han med en gang at han i ferd med å få hjerteproblemer, eller få gå av en eller annen alvorlig sykdom. For forgjengerne våre var det helt avgjørende at man kunne kjenne igjen alt fra hvilken mat som var spiselig, til hvilke fiender som lurte skyggene. Det er dermed kanskje ikke så rart at noen av oss litt ekstra på vakt. Det kan nemlig være mye bedre å se et par mønstre for mye, enn å ikke se dem i det hele tatt. Men dette skaper også problemer for oss, for vi lurer oss selv til å tro at det finnes sammenhenger der hvor det ikke noen. Det kan gjøre at vi tenker dårligere, og at vi i ytterste konsekvens kjøper dårlig funderte ideer og tanker, som for eksempel konspirasjonsteorier. Der det nemlig ofte sånn at ting settes i sammenheng helt uten at de har noe med hverandre å gjøre.